Hei og velkommen til en ny Vlogmas! Jeg fortsetter å vlogge hver dag frem til jul, sikkert litt etter jul også. Emil han ligger faktisk og sover nå, han døgnet i natt. Og så hadde han eksamen, så var han ferdig med eksamen klokken 12, og så sa jeg, ok, du kan gå og sove i 2-3 timer, og så vekker jeg deg igjen, sånn at vi har liksom ettermiddagen og kvelden sammen. Og så håper jeg han legger seg i rimelig tid i kveld, det høres ut som i morgen hennes. Men i morgen er i hvert fall siste dagen vi har sammen, før vi reiser hver for oss, og er vekk fra hverandre i 6-7 dager. Vi har jo fått disse julestrømpene av moren til Emil. De er sinnssykt fine. Se så fine detaljer og sånn. Jeg har en bjørn, og Emil har en nisse. De er fra Rofa. Rofa Design står det her. Nå er det for sent å bestille det uansett, men kanskje en liten nyttårssokk eller en neste år. Så jeg tenkte i hvert fall å fylle Emil sin sånn. Jeg har aldri pleid å få julesokk eller julestrømpe eller hva man sier. Jeg fikk det for første gangen i fjor. Meg og søsteren min fikk en gave hver og så litt godteri og sånn. Så jeg vet ikke helt hva jeg skal fylle denne med for å finne litt godteri og litt forskjellig. Kanskje noe flakslåd. Jeg tror ikke han hører meg nå siden han sover. Men det blir nok ikke så veldig overraskelse uansett. Vi skal jo ikke gi julegave til hverandre. Usikker på om jeg har sagt det tidligere, men begge to har bursdag så sykt nærmt jul, så både i fjor og i år så bestemte vi oss for å ikke gi julegave til hverandre. Vi bestilte jo en København-tur, og det skulle være julegaven, men den ble jo ikke noe av, så kanskje vi bestiller en ny tur etter nyttår i vår en eller annen gang, så får det være julegaven da. Lyset på kjøkkenet har gått, så om jeg ikke kunne klage nok på dette lyset allerede, så kan jeg klage enda mer nå. Men det skal vi i hvert fall fikse i morgen, men jeg vil i hvert fall at vi skal, Emil har aldri sett Love Actually, så den må vi nesten se. Jeg har lyst til å bakke pepperkaker, siden det skulle jeg egentlig gjøre med Helene og Camilla, men det ble ikke noe av. Så jeg har en pepperkakedeig, og så har jeg liksom noen siste æren før jul, og så det er mye jeg skal på disse dagene før jul, må jeg pakke inn alle julegavene. Og det bruker jeg sykt lang tid på, fordi at jeg suger på å pakke inn gaver. Litt kjedelig, fordi jeg er så dårlig. Jeg skulle ønske jeg var sånn, åh, jeg elsker å dulle, dille, dalle. Lage sånn fint og sånn. Jeg liker det av og til. Men ikke så mye siden jeg er så dårlig, faktisk. Nå er klokken faktisk allerede 2:30. Og så skal vi bade Ayla, eller dusje Ayla, fordi det er jo litt digg å få en liten julevask før jul. Det er jo tross alt bare 4 dager til julaften. Emil fikk jo julekalender av meg. Flakslåtkalender da, ikke noen annen julekalender. Kjøpte også en til meg selv, men den finner ikke jeg. Og så fant jeg denne på rommene for noen dager siden. Og så har ikke han åpnet en eneste luke. Så nå driter jeg i den. Nå tar jeg denne, og så åpner jeg den selv. Skal jeg åpne alle lukene. Fordi jeg er en utålmodig sjel. Jeg har allerede hatt en sånn som jeg har åpnet. Og så kjøpte jeg en ny, og så mistet jeg den. Kanskje jeg finner den etter jul. Jeg får sånn sug i magen når jeg tror jeg ser at det er 3 like, for eksempel. Og så er det jo ikke det. Jeg tror jeg aldri har vunnet på en sånn kalender. Jeg vant ingenting! Føler jeg har hatt sykt mange sånne. Jeg vinner aldri. Jeg vant ikke 50 kroner engang. Og så er det sånn lureri at man har sånn en igjen og sånn. Sånn at man tror man skal vinne. Jeg trodde jeg var så langt ifra å vinne 10.000 liksom. Og så bare neda. Nei, nei. Sånn er det. Nå skal jeg vekke Emil. Og så må vi gå en liten tur med Ayla. Og så skal jeg spise lunsj. Altså, se på disse to. Hei, du er en søt dette. Du skal få julebad etterpå. De ligger helt inntil hverandre, inni samme dyne. Og hun har liksom hodet på puten, akkurat som et menneske. Da har jeg funnet fram til pepperkakebaking. Har tent lys. Emil kjøpte julebrus til oss. De hadde bare denne. Jeg vet ikke hvordan den smaker. Her er alle formene våre. Vi har veldig mange søte dyr. Og vi har faktisk sykt mye pynt. Fra når jeg spiller inn sånn fargemat. Sånn som denne kjøpte jeg når vi hadde blå mat. Og denne kjøpte jeg når vi hadde svart mat. Og denne tror jeg er fra i fjor, siden det er sånn Christmas på. Se, lurer på hvem som har tatt en liten tygg av den. Det er du. Ayla har tygd av pepperkakedeien. Ayla. Jeg skal lage et ekko. Vi lagde ikke pepperkake sammen i fjor. Vi hadde pepperkakehus. Ja. Den var våt. Hvorfor er den så våt? Jeg tror den har vært oppe i mikroen. Åh, jeg må ta på den. Vi må jo kjevle den. Åh, den var veldig klisset.
Hvorfor blir denne da? Slutt! Ok, vi lager sammen i stedet for. Ja. Så får vi kjøpe litt denne. Skal jeg gjøre det? Du kan søke på mobilen din hvor lenge de skal steike i ovnen. Sånn? Det er bra. Eller enda tynnere. Vi vil jo ha de litt tjukke. Nå har jeg lyst til å, nå har jeg lyst til å rive den i stykker. Ok. Skal bare telle på ting. Vi må prøve å få så mange som mulig. Vi skal pynte de dritfint, Emil. Åh, jeg synes bjørnen er så søt. Synes ikke du? Du skulle hatt en liten. Skulle lagt min. Ja, en stor. Skulle lagt min bråbjørn. Oi. Du rister deg bordet. Jeg vet det, sorry. Jeg sa det til Emil i sted. Ok, vi kommer jo til å få flere brett, vi. Du kan ta meg hjem til familien din i julen. Jeg kommer ikke til å ta meg. Kommer det? Jeg skal være helt ærlig med dere, folkens. Jeg synes pepperkaker er ufattelig oppskrytt. Ja, jeg liker ikke det så godt jeg heller. Altså, mamma har pepperkaker i skuffen sin hjemme på kjøkkenet fra i fjor. Sneiden din ble ødelagt. Pepperkaker er den verste julekaken-kjeksen som er. Hva er din favoritt julekake? Jeg liker veldig godt den denne sjokoladeplan. Men de beste er... Men tar jeg lov å si det? Hva da? Jødekaker. Ja. Om det er det heter, for? Det er helt jødekaker. Hvis noen prøver å cancele meg på det, fy faen. Det er krenket. Se alle dine blir ødelagt. Nei, se. Jo, fine begge to. Hvis noen føler seg krenket av jødekaker, så vet du hva, da har ikke dere levd. Fordi jødekaker har vært i all tradisjon. Åh, de er så gode, jødekaker er så gode. Det er veldig mange som kjøper om det da, for jeg tror det er en sånn vestlandsk greie. Ja, det kan man da. På Vest-Norge som betyr. Jeg føler kanskje vi har snakket om dette i fjor også. Til dere som ikke vet hva jødekaker er, så kommer Jenny til å legge inn et bilde av jødekaker her nå, sånn. Og jeg skal si grunnen til at jeg mener det er disse grunnen som jeg lærte når jeg var liten. Skal ikke vi bake pepperkaker? Grunnen til at det kalles for jødekaker er på grunn av at kakene ser ut som jødehatten. Åja. Det er derfor det, jeg mener det var det jeg hørte når jeg var liten av sånn bestefader og sånn. Ja, det kan hende. Nå skal vi ta på litt julemusikk! Elliot. Elliot? Har du sett Elliot-filmen? Nei, hva heter han? Er det en elg? Ja. Vi levde på forskjellig tid i barndommen. Du ble født 3 år før meg. Ja, du ble nesten født på 1000-tallet. Jeg er født på 90-tallet. Mine veninner på julebordet forrige helg, de visste ikke at du var 99. Hva de trodde jeg var? Eldre. Ja, så hva skal jeg si? Jeg ser ut som en gammel mann. Du oppfører deg som en drittkjedelig gammel mann. Jeg oppfører meg som en 50-åring. Til dere som ikke vet hva jødekaker er, så kan jeg si at... Skal vi virkelig... Ja, så skal jeg si. Det som er mine andre favoritt, sånn julekaker... Min favoritt er melksjokoladesnitt. Det er ikke en julekake. Kakemenn er gode. Hva heter det jeg alltid får hos farmoren min? Snipp? Hæ? Snipp? Panesnipp. Google det. Snipp. Kanskje det er en østlandsk greie. Vil du ha snipp? Jeg mener det er snipp det heter. Det er jo rundstykker. Ok, det smaker ikke rundstykker. Det er kjempesøtt. Hvordan kan du mene at dette ikke er rundstykker? Det er jo sukker på det. Det er ikke rundstykker. Det er som en kake, Emil. Småkake. Trysilsnipp. Ja, det er østlandsk greie. Du, ikke helt på det jeg alltid får hos farmor min. Nei, jeg skal ikke helt på det. Jeg har fått det helt siden jeg var liten. Jeg synes bare det så så rart ut. Det er ikke rundstykker. Du har ikke pålegg på dem. Du spiser det som en bolle. Men er de store? Julebakst. Frekter deg å være sånn dømmende mot snippen. Hva merker du? Passer perfekt til julekaffen. Ja, nettopp. Jødekaker. Er det noe av fuck? Fordi nå er vi inne i det 10. minuttet der vi snakker om jødekaker. Vanlig navn er bare gruppe småkaker med sefardiske opphav i skandinaviske kokekunst. Don't worry, jeg kommer til å speede opp dette her. Da sefardiske krydder. Kan du finne brettet her? It's a big story. Du kan kjøre det, du må kjøre opp. Min nisse, vi låner og gi noe tilbake. Jeg hadde Julie Blåfjell spill på PC og Julemon Toppen spill. Det hadde jeg også. Dette må være de tjukkeste, mykeste pepperkakene jeg noen ganger har sett i hele mitt liv. Vi har masse! Nå skal jeg smake en pepperkake. Oi, myk og god. Emil spurte hvordan han lagde melis, og det gidder jeg faktisk ikke svare på en gang. Jeg vet at du kjøper melis i butikken. Ja, og så tar jeg vann på. Ja, for det jeg lurte på, har du tatt vann på? Nobody's perfect, I gotta work it. Oh my god, du vet ikke hvor den er fra. Camp Rock. Oh my god, du vet ikke hvor den er fra. Hei, hei, hei. Hvor er han fra da?
Si hei til Aira, alle sammen. Hun bør vente julekjole på deg. Jeg liker denne sangen fra. Nobody's perfect, I gotta work it. Hannah Montana. Hæ? Det hadde jo jeg visst. Og du visste ikke at den er fra Hannah Montana? Hvordan er det du sier? Hannah Montana. That's a raven. Pynt litt da, Emil. Jeg synes disse stjernene var veldig fine. Du kan bare gå. Hva? Ok. Hvorfor er dette her et problem? Man ser at dette er mine. Sånn ble altså resultatet av pyntingen. Ikke den beste, siden melisposen bare sprakk. Og all den andre glasuren, den kunne vi ikke bruke fordi han var så gammel. Men de var nå litt søte. Men de ble ganske mye finere i fjor, vil jeg si. Nå er klokken allerede sånn 7, så nå skal vi faktisk spise middag. Kanskje se på noe på TV-en, og så må vi bade Ayla. Og så skal jeg fortsette å redigere på en vlogg. Vi skal bare ha kylling og ris til middag. Nei, ikke kylling og ris. Kylling og sånn potetbåter til middag med salat, fordi at i morgen så skal vi bestille sushi. Yay! Det gleder jeg meg til. Jeg føler det er en evighet siden vi har hatt sushi. Jeg tror ikke vi har hatt sushi siden bursdagen min. Men det er jo faktisk bare sånn 2 uker da. Nå skal vi dusje Ayla for første gang. Ikke første gang i livet hun nesten, men første gang vi har gjort det. Så dette kan bli spennende. Ayla, kom! Nå må du dusje. Skal vi føne deg litt? Å, du skal få god pipinge. Ok? Hvis du vil ha en, high five. Boom! Så flink du er. Bli. Vær så god. Mm. Å, så flink du er. Clarins sin lip oil. Så god. Nå er det forresten dagen etterpå. Jeg skal ta meg en tur inn til byen, fordi jeg skal jo fylle julesokken, eller julestrømpen til Emil. Akkurat når jeg satt meg i bilen, så kom jeg på at jeg glemte å se hvilke deo og hvilke parfymer han bruker, fordi at det hadde jeg tenkt til å kjøpe en av de delene. Men jeg glemte det. Det er liksom alltid sånn at når man skal noe, så glemmer man det. Akkurat når man skal til å gjøre det. For eksempel hvis en venninne bare sånn, kan du ta med t-skjorten du lånte meg? Og så kommer jeg på det når jeg går inn døren til hun, og ikke hjemme liksom. Men jeg tror i hvert fall jeg skal kjøpe en energidrik, hvis de har en han liker. De er jo tom for julebrus, nesten overalt nå. Og så skal jeg kjøpe litt godteri, kanskje en chips som jeg finner cheeseballs, flakslåd, en lipsyl som han pleier å bruke, og så hadde jeg tenkt å kjøpe en parfyme eller en deo. Jeg tror han bruker litt sånn dyre deoer og sånn, kanskje for sånn deoer eller noe. Det er sånn 3. politibilen som har kjørt forbi meg nå. Som var det siste gang jeg kjørte også. Det var så mange politibiler som hadde stoppet og sånn. Jeg fikk en god nyhet på telefonen her. Jeg synes jeg har så mange gøye samarbeid neste år. Jeg gleder meg! Jeg er faktisk så takknemlig for at jeg får lov til å gjøre dette her hver eneste dag. Både Instagram og YouTube, jeg koser meg liksom. Det er noen perioder der det er mye, og man kan bli litt sånn smålei av å filme seg selv hele tiden og alltid være på. I hvert fall om man er i en litt dårlig periode, men vanligvis så er dette det beste jeg vet i hele verden. Thank you.
Da har jeg vært i alle butikkene, og er klar for å gå inn i siste butikk, som er matbutikk. Vlogget ikke så mye når jeg var inne i byen, fordi at jeg hadde så sykt mange poser. Jeg tror faktisk jeg kommer til å bli støl og få gangsperr i morgen, i den ene armen. I tillegg så er jeg så dum at jeg drar med meg denne paraplyen, så jeg gikk jo rundt sånn som dette. I tillegg så kjøpte jeg et sånt 1,5 meter langt lys. Det var en av de første tingene jeg kjøpte, som jeg måtte gå rundt og bære på. Så jeg gikk liksom med det under armen, 5 poser i den armen. Jeg har så vondt i armene nå, men nå skal jeg inn på en matbutikk. Jeg har faktisk ikke peiling på hvilke snop Emi liker. Og jeg må bare si en ting som sikkert noen kommer til å kommentere på, og det er at vi vasket Ayla i går med menneskesjampo. Og jeg leste på nettet at det ikke var bra, og hun kunne få utslett, tørr hud og alt sånt. Så nå har jeg kjøpt hundesjampo, men mamma har sagt til meg at hun av og til har pleid å gjøre det tidligere med min sjampo, altså. Og at det har gått helt fint, og vi vasker hun egentlig veldig sjeldent. Og hun har aldri fått noen problemer, så bare sånn at det er sagt, jeg har kjøpt hundesjampo. En til meg og en til mamma, så fremover så kommer vi bare til å bruke det. Vi har bare brukt vanlig når vi har vært tom for hundesjampo. Men hun har i hvert fall ikke hatt noen problemer tidligere. Bare for å spesifisere det. Vi er ikke dyremishandlere. Denne julesokken er jo mye mindre enn det jeg tenkte. Så jeg vet ikke om jeg får plass til alt en gang. Der var den fylt! Og den i tillegg. Så da er det egentlig bare til å hente Emi. Sånn, det henger han fint. Det var det eneste stedet som jeg klarte å få den til å henge. Vi har ingen knagger eller noen ting her i leiligheten. Men det var jo koselig der da, ved siden av treet. Kjenne. Nei. Juhu. Nei, du tuller. Har du? Jenny. Hvorfor skjønte ikke du at jeg skulle fylle opp den? Den var jo på story i går og sånn. Jo, du. Fried chicken chips. White energy monster. De har det på normal. Julekalender, flakslad. Mm. Men Jenny, hvor mye penger har du brukt på dette? Ikke så mye. Ikke så mye, det har kostet 40 kroner bare denne her. Ja, ja. Dette er jo det beste. Bare en sånn. Juicy drop pop! Juicy drop pop! Juicy drop pop! Enda en juicy drop pop! Jenny. Dette er det eneste smågodtet jeg vet at Emi liker. Milka, som Emil sin innisjokolade, som de har på normalt. Enda milka? De hadde ikke vanlig hvit. Enda flakslåd? Ja. Jenny. Yay! Jeg blir sånn at vi ikke vinner noe nå. Eller du vinner. Vi vinner jo ingenting. Det vet vi ikke. Du har ikke kjøpt. Lekre stang! I helvete, jeg kjenner ikke hva du har kjøpt nå. Ok, du bruker det jo. Jenny, den har kostet 300-400 kroner. Den koster 400 kroner bare den. Men du gjør den her. God. Det er godt. Bare vent til du åpner din sokk. Den ligger der. Du har ikke sett en lapp denne gangen, Emil. Jo, men du vet ikke når det kommer noe opp igjen. Lol, det skjer ikke. Vi skulle aldri bruke sokken din noen gang til en pynt. Man må jo fylle de når man først får det. Nå får du meg til å virke som den dårlige kjæresten. Da! Mine beste jenter! Men nå må jeg spise litt lunsj. Fy faen, Jenny. Tok på ringlighten siden det er ganske mørkt ute. Kjøpte et par andre ting i byen når jeg var der i dag. Denne håndsåpen, den kjøper jeg på normal. Jeg er veldig glad i Meraki, eller Meraki, jeg vet ikke hvordan man sier det. Men jeg gidder liksom ikke å bruke 300 kroner på en håndsåpe hver eneste gang. I hvert fall ikke når Emil er sånn som å vaske hendene sine etter han har gjort absolutt alt. Denne fine hårbøylen fra H&M. Jeg tror det var denne jeg kjøpte for et par uker siden når vi sov på hotell, som jeg klarte å glemme på hotellet. Sånn ser den ut. Tenkte denne kunne være fin hvis jeg for eksempel har krøllet håret mitt, har svart kjole på meg, og så vil jeg bare ha litt mer sånn pynt. Og så er det som jeg tror jeg likte best. Disse tre koppene fra Gina. En svart, en lyserosa og en vanlig. Likte sykt godt formen på disse. Se meg igjennom. Gina har så sinnssykt mye fint på sånn interiøravdelingen. Jeg filmet litt når jeg var der, men jeg synes disse var skikkelig kule. Jeg klarte ikke å bestemme meg for hvilke farge. Det var disse jeg hadde tenkt til å kjøpe, så jeg var sånn, hvorfor er det bare to igjen av den rosa og svarte, og dritmange igjen av de blanke? Er det fordi at alle liker disse bedre? Og da blir jeg påvirket. Så da kjøpte jeg bare en av hver. Og til slutt så kjøpte jeg noen farge-eyelinere. De hadde ikke alle fargene som jeg ville ha. Så jeg får kjøpe litt på nettet også. Blå, lilla og grønn. Har lyst
lyst til å begynne å eksperimentere litt mer med eyeliner og øyenskygge og sånn. Jeg så et øyenskyggepalett for noen dager siden som jeg har sykt lyst til å bestille. Jeg må bare vise det. Se så mange farger det er i dette palettet. Lilla, blå, glitter, ikke glitter. Sykt fint. Det er fra Huda Beauty, og det heter Mercury, eller Mercury, Retrograde Eyeshadow Palette. Så dette skal jeg få bestilt. Ok, se på alle de fine fargene. Mest lilla farger da, kanskje også litt som blå. Wow! Men nå skal jeg få unnagjort litt jobb på PC-en før vi skal bestille sushi og se på Love Actually, tenkte jeg, siden den har ikke Emil sett. Så det blir en veldig kjekk liten julekveld. Nå har vi nettopp vært og hentet sushien, så jeg har dekt på veldig fint her. Skikkelig koselig. Jeg har flyttet noen av juletreene og sånn på bordet, så nå har vi julekveld. Emil må gi en update på om han liker Love Actually eller ikke. Jeg liker The Holiday. Den så jeg først en gang i fjor. Ja, jeg liker det holiday bedre. Og den så Emil første gangen i fjor, og den likte du jo veldig godt. Den var kjempekoselig. Ja, den er dritkoselig. Jeg synes den er mer koselig enn denne, men veldig bra julefilm dette også. Jeg kan ikke skjønne at man kan være sånn 22 år og aldri ha sett The Holiday Love Actually. Dette er liksom yndlingsfilmen til moren din. Men hvem så jeg sett denne med? Moren din. Dette er hennes yndlingsfilm. Jeg har aldri hatt kjæreste, så jeg har aldri hatt en grunn for å se sånne filmer. Ok, men moren til Emil har i hvert fall sagt at Love Actually er hennes yndlingsjulefilm. Nå til og med jeg vet det, Emil! Jeg visste ikke det. Nei, nettopp. Og her er Eila, og slikker meg på låret, siden jeg har vært og trent og smaker salt. Jeg har tatt på den diggeste kosegenseren min. Jeg har en genser som går helt ned til knærene. Feel it in my fingers. I feel it in my toes. Yeah. Right, okay. Det ser ikke bra ut. Nei, men sånn er det, Emil. Sånn er denne filmen, ok? Ja, men jeg mente at han ikke sang bra der. Be nowhere with someone. Emil er deprimert fordi han ikke vil reise hjem på juleferie. Jo, jeg vil ha julaften med familien. Ja, nettopp. Men jeg vil ikke reise fra deg. Vi fant faktisk ut at jeg var sykt mye i Stavanger i fjor. Det var der før julaften, og i romjulen, og på nyttårsaften. Og derfor skal du ikke være med i år. Nei, det var nok. Hun var så mye i fjor, så du skal ikke være med i år. Ikke da. Jeg må jo være med min egen familie også, jeg. Ja. Så nå skal Emil reise, det er altså dagen etterpå, og vi så jo Love Actually i går. Det må være sånn Emil sin topp 5 gøyeste filmer, fordi han gråt, han lo, han var sånn sprudlende energi når vi så på den. Det er en av mine topp 5 filmer fordi jeg lo. Og gråt, gren. Nei, ok, for det første så grein jeg ikke. Gråt, ja. For det første så grein jeg ikke. Du gren. Sånn 20 minutter etter filmen var ferdig, fordi du tenkte på det. Du tenkte på den lille gutten. Det her er så nonsens. Nei, ok, det er i hvert fall sant. Men hva synes du om filmen da? Den var gøy. Ja, men det er ikke top 5 filmer. Nei, men den var... Du synes jo den var dritgøy. Ja, kjempekoselig. Det var bare gode skuespillere med. Ja. Severus Snape. Ja. Liam Neeson from Taken. Rest in peace. Ja, rest in peace. Men hvilke likte du best av Love Actually The Holiday? The Holiday. Ja, same. Fordi Love Actually har på en måte ikke så mye av en story. Det er liksom bare 5 forskjellige folk du følger med på. Ja, mer enn det føler jeg. Ja, men altså, det er liksom... Det er litt mer... ja. Det er litt mer story i det holiday. Ja. Men Love Actually var kjempekoselig. Ja, det var dritgøy. Det er en god nummer 2 julefilm. Ja, av de vi har sett til nå. Hada! Ha det, Eila! Kom du sammen deg en gang. Det er bare litt trist fordi at siden Emil hadde eksamen frem til 20. Så har ikke vi hatt så mye julestemning sammen på en måte, og gjort sånne juleting. Nei, det var derfor vi hadde liksom kvelden i går. Ja. Det var det. Men det er ikke nok. Nei. Men vi ses jo 28. Så skal vi på Geilo. Ja, og feire nytt da. Jeg tror faktisk jeg avslutter vloggen her. Skal som vanlig begynne rett på en ny vlogg, så ikke glem å trykke tommel opp. Abonner på kanalen min, og gjerne legg igjen en kommentar hvis du likte videoen, eller det er noe spesielt dere vil se. Ha det!